velkommen til hagen. Så vi har vært her i 9 år nå, og det er mye som ble gjort. Og jeg prøver her å utvikle en prydhage med mange stauder, spiselige flerårige planter. Her har vi Norderos busketomater. Det er en slags tomat som ble utviklet i oss i 50-tallet, og som trives ute. Man kan kjøpe frø på Solhatt, og det er lett å lage frø selv etterpå. Så de trives ute, og man får tomat i juli. Og her er det beste stedene i hage, som er på sørsida, og som er beskyttet mot nordvind. Så her man vil ha tomat og mais og fersken, og det er mye. Og her jeg legger en liten opplevelsesti til barna, så de kan gå og de kan smake på ting langs stien. Hvis man vil ha andre slags tomater i Norge, det er viktig å ha veksthus. Og her har vi forskjellige typer bifftomat, de store, og mange tomater til salat hele sommeren. Når man bygger et veksthus, jeg synes fra mitt perspektiv at det er viktig å ikke dekke gulv, og ikke et tregulv. Du vil koble veksthus til jorda, så de kan lage dype røtter. Når jeg planter tomat, jeg vanner veldig mye. Rett før jeg planter, og etterpå jeg vanner ikke nesten i 2-3 uker. Så jeg vil at det utvikler veldig stort rotsystem så dit som mulig, og jeg begynner å vanne etterpå. Så jeg kan reise en uke uten problem. Jeg legger veldig mange stiklinger av solbær, og jeg prøver også med hageblåbær. Det er mer vanskelig med hageblåbær, men solbær er veldig enkelt. Og det er bare når man klipper litt om våren om vinteren, det er å ta stiklinger og sette dem i jorda, og nesten alle blir bra. Og jeg planter dem senere nå i store potter, og neste år de blir i jorda. Og jeg har kanskje 70 solbærplanter nå i hage. Så nå, neste trinn, der jeg skal ha en seng med aspargus, og her det blir 2 seng med jordbær. Og her det er mye potet og løk. Vi er selvforsynt med potet og løk. Og mye grønnarter og hestebonner. Og det er litt av hvert.